Tru fra stortingsgruppa. Deretter Kåre L. Jørgensen fra Rogaland. Dirigent til landsmøtet, det var noen som gjerne ville ha utbytte de neste fire ukene, så det var kanskje derfor de klappet så godt. Det er sånn når man er innpisker, så får man av og til noen fordeler. Dirigenter, landsmøte, det var to fantastisk gode innledere i dag til morgenen. Den ene tok for seg programmet, den andre tok for seg litt av ideologien og faktisk litt av hvor vi er i dag, og alle de sakene som Fremskrittspartiet har klart å få gjennomslag for. Men som samferdselspolitiker så er det ikke så veldig mange som vil lure i den salen her hvis jeg sier at jeg skal prate om noe som handler om samferdsel. Og jeg har lyst til å ta for meg den debatten som noen har forsøkt å skape om at det er stor splid om bompenger i Fremskrittspartiet. Det er ikke noe splid i Fremskrittspartiet om bompenger og ikke bompenger. Det er ganske klart og tydelig og entydig landsmøte, som jeg er overbevist om at vi fatter, når man i dag fatter vedtak i programdebatten, så fatter man et veldig godt vedtak, som nettopp sier klart og tydelig at Fremskrittspartiet er imot bompenger, har alltid vært imot bompenger, og vil alltid komme til å være imot bompenger. Men selvfølgelig, folket må få lov, hvis man ønsker en folkeavstemning og fremskynder et prosjekt, så må man selvfølgelig få lov til det. Men jeg har lyst til å ta dere med de fire siste årene, fordi vi har hatt en rød-grønn regjering som hvert eneste år har sagt at de har hatt en historisk satsing på samferdsel. Og jeg har lyst til å ta dere litt med i hva den historiske satsingen faktisk går ut på. Og da, før jeg gjør det, så må jeg minne dere om hva som står i Nasjonal transportplan for inneværende periode. Der står at man kan finansiere utbygging av veiprosjekter i Norge med inntil 50%. Inntil 50%, og ha dere det i minne etter hvert som vi tar for oss de prosjektene som er behandlet i Stortinget i inneværende stortingsperiode og den historiske samferdselssatsingen. I perioden 2005-2006 behandlet Stortinget finansiering av Atlanterhavstunnel med en finansieringsramme på 815 millioner, hvorav 118% skal betales av bilistene. 2005-2006, Bergensprogrammet, 5,3 milliarder kroner. 71% skal betales av bilisten i tillegg til den statlige finansieringen som bilisten allerede har betalt. Og en del av det skal faktisk også gå til å bygge bybane og ikke altså til å bruke tilbake til bilistene. 2005-2006, Hardangerbrua, 2,2 milliarder kroner. 97% skal betales av bilistene. Finnfast, 750 millioner kroner. 127% skal betales av bilistene. Langåker-Bommestad, 2005-2006, 1,2 milliarder kroner, 158% skal betales av bilistene. Riksvei 306, Kirkebakken i Vestfold, 310 millioner, 196% skal betales av bilistene. Utgårdskilen, 26 millioner, 133% skal betales av bilistene. Revidert Tromsøpakke, 216 millioner kroner, her skal bare 39% betales av bilistene, det var jo voldsom satsing. Riksvei 255, Jørstadmoen, 252 millioner, 150% skal betales av bilistene. Ny Kråkerøy-forbindelse, 615 millioner kroner, 144% skal betales av bilistene. Veipakke Salten, 551 millioner kroner, 112% skal betales av bilistene. Haugalandspakka, 2,5 milliarder kroner, 97% skal betales av bilistene. I samleproposisjonen 2006-2007 satt 166 millioner kroner, 177% skal finansieres av bilistene. Østfoldpakka 1,72 milliarder, 118% skal betales av bilistene. Riksvei 567 Hordaland, 194 millioner kroner, 68% skal betales av bilistene. E6 Gardermoen, 101% skal betales av bilistene. Jondalstunnelen, 760 millioner, 22% skal finansieres av bilistene. Årnes Ferjekai, 80 millioner kroner, 71% skal finansieres av bilistene. T-forbindelsen, 1,4 milliarder, 65% skal betales av bilistene. Rya-forbindelsen, 250 millioner, 71% skal betales av bilistene. Oslopakke 3, 54 milliarder kroner, 83% skal betales av bilistene, hvorav 10,8 milliarder skal gå direkte til drift av kollektiv. 10,8 milliarder skal bilistene i tillegg også betale for å investere i kollektivtransport. I tillegg betaler bilistene altså inn over nesten 60 milliarder kroner i skatter og avgifter på bil og bilrelaterte avgifter. Og så mener man at dette er en historisk satsing.
Det er bilistene som betaler hele regningen, og i juni skal samferdselsministeren til Vestfold å åpne ny E18, som er 100% betalt av bilistene, eller faktisk mer enn 100% betalt av bilistene, og sier at dette er en satsing fra den rødgrønne regjeringen. Det er ingen satsing, i tillegg får vi 4 nye prosjekter som vi skal behandle de neste ukene, og jeg skal love dere, det er ikke noe bedre andel her. Det er bilistene som skal flå oss, og det er bilistene som skal ta oss, men derfor er det viktig det at vi fatter de vedtak som ligger i programmet nå, så sørger man for å ta bort bomstasjoner der bomstasjonen er, og sørger for at Telemark aldri får bomstasjoner. Takk skal dere ha.